Cecilie, det eventet vi skal ha neste uke, har du bestilt opp en ny bil til deg? Bestilt en bil I hvert fall. Bestiller du ikke Land Rover? Samme det vel, bil bil. Hei Cecilie! Hei! Hva skjedde med ny bilen da? Den nå her et sted. Ja, du får leite etter den, vet du! Seriøst? Jobb!